有钱，但就好辛苦，危险性又高。Bestefar var den første jeg begynte å være med og fiske. Da var jeg vel ikke mer enn 10 år, tenker jeg. We never stop striving to be the best. I can always find something to do here. That's what I love about New York. Baby, 音乐。Båten er også oppkalt etter min mormor, Eli. Jeg har lært om dette skole i lærerne mine, og dette indoorne. Det er denne apikasen.成熙啊，馬成熙，誠實，希望。